Prosentvis endring. Når vi har en økning og reduksjon, hvordan skal vi angi det? Hva er det vi da skal sammenligne med? Og for å kunne svare på det, så skal vi nå introdusere prosentvis endring. Definisjon. Når et tall endres fra A til B, så sier vi at prosentvis endring er lik B minus A delt på A gange 100. Denne prosentvis endringen kan også skrives på denne formen etter minus før delt på før, og legg merke til det. Hva er det vi sammenligner med? Jo, vi sammenligner med det som var før, nemlig A, altså starten. Det er det vi sammenligner med. Og når det er en prosentvis endring, da ganger vi med 100% til slutten. Vi kunne ha latt være på det, og da har vi bare fått endring. Og da har vi fått en endring sammenlignet med det det var i starten, altså A. Men når vi ganger med 100, så får vi da prosentvis, altså vi angir det i et tall i prosent. En kommentar. En endring, den kan både være positiv eller negativ. En endring kan også faktisk være mer enn 100%, altså endringer kan være det. La oss ta et eksempel på prosentvis endring innen økonomi, og der er det noe som heter konsumprisindeks. Vi skal ikke bry oss om hva det er her, bare si det at KPI-en, altså konsumprisindeksen, som vi bare kaller KPI, er 150 i år 10, la oss bare si det. Og derfor har vi en indeks 10 nede til høyre med KPI-en. Og la oss si det at KPI-en året etter, altså år 11 da, er 165. Og da er spørsmålet, hvor mye er den prosentvise endringen til konsumprisindeksen? Hvor mye er den prosentvise endringen til KPI-en? Så la oss se på løsningen. La oss starte med å skrive en prosentvise endring av øverste høyre, formelen for det, så vi har den å se på. Så den prosentvise endringen i vårt tilfelle er da KPI 11 minus KPI 10 delt på KPI 10. For at vi startet med 10, det var KPI-en i starten. Så den A-en i vårt tilfelle er altså KPI 10, for det er der vi starter. Og da kan vi sette inn tallene, altså først formel og så tall. Og så vi setter inn det 165 minus 150 delt på 150, så kan vi bruke kalkulator og får 10%. Altså, den er positiv. Det betyr at tolkningen av dette er den prosentvise endringen til KPI-en fra ett år til et annet, altså fra år 10 til 11, når det øker fra 150 til 165, det tilsvarer en økning på 10%. Og derfor står det altså pluss 10% her, en pluss den er da underforstått. Så, konklusjon. Endring oppgitt i prosent er ofte enklere å forstå. Derfor brukes prosent veldig mye. En endring kan være positiv eller negativ, altså vi snakker da om økning eller reduksjon i endringer. Og en endring kan også være null, det betyr at den endres ingenting, da er den konstant. Det er også en mulighet.